fortelle om dette nederlaget 30-22. Ja. Ja, det blir litt mye. Vi med en stund, og så gjør vi for mye feil, og da blir vi straffet, og da kampen ferdig plutselig. Vi har sjans på 19-16, så vi med, men vi gjør for mye feil, og vi litt for få som har en god dag, og det vi helt avhengig av hvis vi skal slå Elverum. Så vi må bare riste oss der, det ikke noe mer å gjøre. Vi har kampen på søndag, så da må vi vinne, så det ingenting mer å si, så vi må bare spille til. Ja, det jo vinn, eller forsvinn på UiF nå. Ja, ja. Så eneste måten vi kan gjøre det på nå, vi må vinne på søndag. Vi legger press på Elverum til den siste kampen her. Sånn at de er avhengig av å vinne her, for hvis ikke så må vi ta Arendal på en ren femtefinale. Det den psykologien som vi får legge opp til nå til vi tar dem på søndag. Men det går nesten 10 minutter uten scoring på tampen av kampen her. Er det noe som tyder på at dere egentlig skal klare å slå tilbake nå i neste finale? Ja, men altså litt, alle som har litt huet med seg ser at denne kampen her er kjørt når det er 6-7 minutter igjen. Så da skulle vi drive og ja, vi bytter det rundt litt og det blir litt sånn halvveis på slutten. Det jo, vi har kamp på søndagen, så vi kan jo ikke stupe med huet først da, rett og slett. Hva det som gjør at det der kommer, det får en god start og leder 8-6, ja. Så får de vel 7 mål på rad, og så da skjer det noe med UF akkurat der og da i siste kvarter innom pause. Ja, ja det vi blir litt urytmisk og ja, vi gjør for mye enkle feil. Skuddbom og enkle feil, og det blir vi straffet på, det kan vi ikke gjøre i en finale, enkelt og rett. Hvis dere var revansjesugende i dag, så er det vel dobbelt revansjesugende på søndag for å berge slutspill, håper. Ja, ja, altså vi må vinne på søndag, så enkelt er det, altså. Det er ikke mer å si om det.